God morgen. Jeg ligger i senga. Som dere har sett, så har jeg spist frokost. Petter er hjemmekontor i dag, så derfor så har jeg, ligger jeg her inne. Sånn at ikke jeg forstyrrer ham mens han er på jobb. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde det sånn, for han er jo på jobb. Mens jeg ligger her inne og spiller på iPaden. Og det er en stund til jeg begynner på jobben da, så jeg tror ikke jeg kommer til å ligge her hele dagen, for å si det sånn. Eller hele dagen, jeg begynner på jobb klokka 3, så hele dagen og hele dagen. Men jeg liker ikke å fly den rute og forstyrre Petter mens han er på jobb. Jeg har nå laget meg litt lunsj og skal spise den, og så er det på tide å begynne å gjøre seg klar for å dra på jobb. Så dagen har gått fort i dag, men nå må jeg ha litt mat, for nå ble jeg veldig sulten. Og så er det da jobb, og så i morgen reiser vi og besøker pappa, så jeg må pakke og sånn etterpå. Men jeg tror jeg har planen klar om hva jeg skal ha med og sånn, så det er ikke noe, det er på en måte ikke noe jeg, jeg må sette på en vask når jeg kommer hjem fra jobben. Men ellers så har jeg på en måte alt klart. Da er jeg klar for jobb og har kommet opp til jobben. Det er så flott vær i Moss i dag. Det er faktisk 13 varmegrader. Så nå håper vi at våren har kommet. Forrige gang vi sa det, så gikk det 2 dager, og så snødde det 20 cm. Men nå får vi leve i trua om at snøen er ferdig, og at det bare blir varmere og varmere. Det hadde vært veldig kjekt, fordi faren til Petter, og Petter driver jo å lage drivhus til Petter, og det får de jo ikke gjort når det er snø og sånn, så nå som det begynner å bli varmere, så kan de på en måte sette i gang med det, så jeg håper at de får gjort det. Litt fordi at vi har stua og nå det gule rommet fulle av planter som da skal ut i drivhuset, og siden vi skal drive nå og male stua fremover, så hadde det vært greit å ikke ha så mye greier rundt, stående rundt omkring, men vi får ta det som det kommer. Så da skal jeg gå inn og jobbe, og så ses vi etter jobben for pakking og organisering før turen i morgen. Jeg må nesten si god morgen nå, selv om klokka er 4:10. Jeg holdt ikke på å forsove meg, det blir feil å si. Jeg fikk veldig dårlig tid til morgen i dag, så jeg rakk ikke å vlogge noe før jeg skulle til fysioterapeuten. Og rett etter fysioterapeuten så gikk jeg til Iselin, og så har jeg sittet der hos hun egentlig nå frem til nå. Jeg kom inn døra nå for 10 minutter siden, kanskje. Så det har ikke blitt mye muligheter til vlogging i dag hittil. Luggen ser også helt syk ut, men det var bare for at jeg satt den bort når jeg skulle til fysioterapeuten og trene og sånn. Og etter det så har jeg ikke helt fått orden på den, og så har jeg ikke rettet den eller noe sånt nå, så jeg får se om jeg gjør det etterpå, ellers så får den bare være vill og crazy i dag. Vi tåler det, gjør vi ikke da? Han er litt sånn mest rar her på siden. Så for å se litt rart ut akkurat i dag. Sitter og ser på Cinderella-filmen. Jeg husker ikke helt når den kommer ut, men det er i hvert fall med... Hun heter kanskje Lily James. Jeg er ikke helt sikker. Men det er hun som spiller i nye ABBA-filmen og Richard Madden. Jeg synes den her faktisk er veldig fin. Det ble egentlig ikke noe bedre av at jeg tok ned hestehalen. For den var ganske vild av seg den nå, tydeligvis. Jeg vet ikke hva det ser ut som jeg har gjort på håret mitt i dag. Men sånn skjer når man har satt opp og vært på trening og svettet litt og sånn. Da blir det ikke akkurat bra. Det er greit, jeg skal dusje før vi skal gå i morgen. Jeg merker at jeg er ganske støl etter 2 dagers trening rett etter hverandre. Så jeg merker det ganske heftig i ryggen. Så jeg har ikke gjort så veldig mye i dag. Jeg skal få pakka litt grann, men jeg lurer på om jeg skal prøve å slappe av litt grann. Jeg har litt grann vondt i hodet, men jeg bare tror det er fordi at nå begynner, det er veldig bra vær ut i dag, så nå begynner migrena mi å titte frem. Fordi det er i de periodene når været skifter, at det går på en måte fra litt sånn liksom sånn vintervær til vårværet begynner å komme når sola virkelig skinner, så går det fort utover migrena mi. Det er ikke det at jeg har fått sånn ordentlig migrenanfall, det er ikke det. Men jeg bare merker at han er der, så jeg har litt vondt i huet. Så jeg skal ta meg smertestillende og prøve å slappe av.
tenkte jeg skulle prøve å sette klokka på å ringe om 3 kvarter, for da er klokka 6. Og så må jeg kanskje lage meg noe middag etter hvert. Og så må jeg pakke. Det er liksom på en måte det viktigste at jeg får gjort, jeg må pakke. Men jeg tror alt er sånn noenlunde klart til... Jeg vet hva jeg skal ha med, jeg må bare få lagt det ned i baggen. Vi har en bursdag til i morgen som er egentlig litt kul, for Aurora har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og så skal jeg hilse fra søsteren din, Kia, og fra Matthew Gray Grubler, som da spiller Dr. Spencer Reed i Criminal Minds. For tydeligvis så liker du han like godt som meg, så søsteren din ville at vi skulle hilse fra han også. Det er kanskje ikke like lett å få en woop woop fra han, men... Jeg er veldig, veldig enig i at han er dreamy, og en av hovedgrunnene til at jeg liker Criminal Minds så godt. På jobben i dag så hadde vi strimlet svinekjøtt som var satt ned til 5 kroner pakka, fordi de går ut i dag. Så jeg kjøpte 6 pakker. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jep. Så dette betalte jeg 30 kroner for, alle dine. Det var helt genialt til, som det står her, wok, wraps og gryte. Man kan bruke det i lapskaus. Det var en utrolig bra pris. Så der slenger vi bare rett i fryseren, og så er det greit. Så måtte jeg også ha en melk. Og så måtte vi ha flatbrød, fordi det savnet vi litt når vi spiser lapskaus i går. Og vi skal ha restene til middag i dag. Så kjøpte jeg lapskaus. Nei, jeg kjøpte flatbrød. Jeg har nå funnet fram det jeg skal ha på meg. Jeg altså legger sokkene opp på underbuksa, så ikke de syns. Det er jo ikke noe vittig. Genser til fint, 2 tights, der henger også en til tørk som jeg skal ha med, så 3 tights til sammen. 2 gensere, så henger det en til tørk som jeg skal ha med, så 3 gensere til sammen. Sånne singletter til å ha under klærne. Pysj, og så har jeg også en pysjbokse som henger til tørk som skal være med. Det her skal jeg reise i morgen. Super komfortabel, bare en joggebukse og en sånn college genser under tøy. Så skal jeg ha med de vinterskoene som jeg fikk av mamma. De reiker skoene, som jeg skal legge i en sånn skopose fra søsteren Grene. Og så skal jeg reise i joggesko, faktisk. Joggesko, folkens! Yay! Og så ligger iPaden der, bare for å huske, at jeg skal huske på at jeg må pakke ned alt av ladere og ledninger og alt sånt greier som må med. Tenkte også jeg kunne vise dere hva slags toalettsaker jeg skal ha med. Det er litt kaos, men heldigvis så kjører vi. Børst og kam, viktig. Munnskyld, viktig. Deodorant skal begynne på ny. Det her er en Sanex Advanced. Den har vi helt sikkert fått i en glossboks. Og så skal jeg ha med body misten jeg bruker for tiden. Eller fragrance mist er det egentlig. Den er det ikke mye igjen av. Så den kanskje jeg blir ferdig med på turen. Vi får se. Men jeg tar med den i hvert fall. Så tar jeg med meg blow dry kremen min fra Kardashian Beauty. Got to be Guardian Angel Heat Protectant fra Schwarzkopf. Keratase, noen som kan fortelle meg hvordan jeg sier det her. Keratin thermo cream, ikke sant? Thermo, ikke sant? Altså, smoothing taming milk. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle den her, men i hvert fall nå har jeg begynt på den fullstørrelsen jeg kjøpte. Veldig bra. Så jeg butikken her om dagen. Jeg har jo tidligere så har jeg brukt de Intim Vipes'en fra Asan, er det det til? Ja. Men nå så jeg at Libresse hadde kommet med noen. Den kostet 15 kroner eller noe. Og jeg elsker sånne her. Nå går jeg snart inn i den tida i måneden hvor mensen kommer. Og da synes jeg det er veldig greit å ha med sånne her. Sånn at man kan rense underlivet både utenfor dusjen og i dusjen, holdt jeg på å si. Så ikke det kommer lukt og sånn. Kjekt. Og så tar jeg med meg Schwarzkopf Got To Be Oh My Nude balsamsprayen. Så her, alt det her får ikke plass oppi toalettmappa mi. Så det må ligge utenom. Så har vi toalettmappa her. Jeg tar også med meg Remington Pro Lux krølltanga mi. Sier for jeg har lyst til å være fancy på håret. Oppi her så har jeg masse rart. Jeg har, oi da, den lever. Jeg har en hårklype. En donut. Et par hårstrikker. En Body Shop British Rose Shower Gel. Den her mener jeg at vi har fått kanskje... Jeg lurer på om vi fikk den faktisk i den adventskalenderen som vi hadde for 3 år siden, eller når det var for noe. Men jeg har enda ikke brukt den, så da tar jeg med den. Så tar jeg med Serie Expert
Absolute Repair shampoo fra L'Oreal, som jeg fikk i goodieboksen. Jeg har veldig lyst til å teste den her, pluss at det er en veldig fin størrelse å ha med seg på tur. Så tar jeg med The Body Shop Vitamin E Moisture Cream. Den bruker jeg som nattkrem. En Batiste Dry Shampoo. Så tar jeg med Vichy-kremen min, som jeg bruker som dagkrem. Elnett hårspray. Jeg hadde egentlig tenkt å ha med den store hårsprayen min, for den er nesten tom. Men så tenkte jeg, nei, den her passer mye bedre. Tannkrem og tannpasta. Pure Blends Hydrating Serum. Så tar jeg med solkrem for ansiktet, fordi det skal bli ganske bra vær, og det er viktig å beskytte huden. Så tar jeg med lip scrub min fra Jan Thomas. Jeg har ikke begynt å bruke den som jeg kjøpte på Etsy for en stund siden. Den har jeg ikke begynt å bruke enda. Så jeg tenkte jeg skulle ta med den her, sånn at jeg får brukt opp den. En leppomade som bare kjøper Boots. Et par hårklipper til. En barberhøvel. Så har jeg utallige sånne fliseklemmer oppi her. Så har jeg også med meg en sånn eye roll-on ting som jeg kjøpte på normal. Enda mer intim wipes. De her liker jeg veldig, veldig godt. Det er fra Deodoc. De fikk vi prøve i en glossybox. Og de er fantastisk gode. De lukter gode, De lukter godt, og de renser og gjør rent der de skal, for å si sånn. Enda mer lusespenner. En smertestillende. Og til slutt en håndkrem som jeg fikk i kalenderen som jeg hadde fra normal nå. Ikke fra normal, fra Loco nå i jula. Så da har jeg pakka. Som sagt så er det et par ting jeg må legge opp i morgen. Men det klarer jeg å huske på helt fint. Jeg skal også pakke ned PC-en i dag. Eller i kveld, når jeg har redigert vloggen. Fordi den må jo også være med. Og så har jeg bare et par ting til som jeg må pakke ned. Veska mi er klar, så den kan jeg egentlig henge bort sammen med... Kan jeg henge bort sammen med jakka mi. Jeg har funnet fram... Jeg fikk jo en sånn trenings... jakketype ting av Pia når hun var på Ullared sammen med sjefen sin. Jeg har ikke noe vårjakke. Jeg hadde ikke noe høstjakke i høst heller. Jeg har liksom bare vinterjakker og sommerjakker, eller liksom het sommerjakker. Så jeg tar med den, men jeg tar også med meg den lilla kåpa mi. Bare fordi at... Altså, jeg vet ikke om jeg kommer til å få bruks for den, men det har jeg igjen i hvert fall hvis det skulle bli litt kaldt, særlig sånn på kvelden, altså når hvis vi skal gå ut og sånn, så må jeg ha litt tjukkere, tror jeg, for jeg fryser jo ganske lett. Så, yes. Men nå er jeg ferdig pakka, tror jeg. Det kan godt hende jeg finner et par ting som jeg må slenge opp i, men stort sett ferdig. Da har jeg pakka baggen. Det er bare et par ting som jeg må legge opp i morgen. Nå er jeg ferdig med å gjøre meg i stand til å dra. Jeg skal ha med meg den jakka her og en litt tjukkere jakke, men ikke vinterjakka, fordi det er tydeligvis veldig bra vær i Malmø og varmt, så jeg gidder ikke å dra med meg den vinterjakka, for den var faktisk for tjukk til å gå med i dag til og med, men jeg gikk med den uansett, men det ble varmt. Så nå må jeg bare pakke ned Mac'en, og vi skal også ha med... podcastmikrofon tilfelle vi rekker å spille inn en podcast i morgen på hotellet. Så tar vi den med bare just in case. Men det skal jeg pakke i noe annet enn baggen. Og så tror jeg faktisk at jeg er klar. Jeg har bestemt meg for å ta meg neglelakken her hjemme før jeg reiser, for da slipper jeg å ta meg neglelakkfjerneren. Nå skal jeg bare ta på meg en ny neglelakk i morgen kveld. Og det er vel faktisk... Det, så da er jeg noenlunde klar til å reise i morgen. Her er lunsjen til Petter i morgen. Pærejus, wafer, og så er det en sånn liten sånn aktimell yoghurtting som man kan ta til frokost. Druer, snackpaprika, og det aller siste av lapskausen, som ikke vi spiste til middag i dag. En ting er sikkert, jeg kommer til å pakke med meg alt for mye sminke. Men jeg har tatt med meg litt grann sånn... gamle favoritter og sånn, for å se om jeg kan på en måte begynne å like dem såpass at jeg kan begynne å bruke dem igjen. Fordi all den sminka som jeg på en måte bruker mer sånn til vanlig, er hos Pia. For det er der jeg gjerne bruker sminke sånn, på grunn av sminkevideoer og sånn.
Men nå har jeg tatt fram den toalettmappa her. Er den kjøpt på henne som er litt strå? Skal vi se. Vet du hvor jeg lurer på om den her er kjøpt? Jeg lurer på... Accessorize, står det faktisk. Så var jeg ikke på henne som er litt... så har jeg tatt meg et speil. Dette er veldig kjekt, fordi det er et sånt speil som du kan på en måte, uten å blende dere, bruke sånn til å sette sånn. Selv om det er svært, så er det greit å ha. Så jeg legger det nederst. Og så har jeg tatt med den paletten her. Nå er det veldig dårlig lys her, men dere ser. Det her er Shi 5 rosa. Og det er da en Colourpop palett. Jeg og Pia har testet den i en video. Jeg husker bare ikke hvilken video. Men jeg også, så det er den øyenskyggen jeg har tenkt å ta med. Men... Skal vi se. Jeg har også... funnet fram litt andre øyenskygger. Jeg har en NYX øyenskygge her, som er en veldig fin sånn crease farge. Hvis jeg bestemmer meg for å bruke den, så har jeg en Smashbox øyenskygge, som jeg synes er veldig fin. Som sagt, veldig dårlig lys her, så jeg får ikke vise fram akkurat fargene. Men sånn går det. Hvis jeg bruker den på tur, så viser jeg den jo fram da. Så har jeg en Bobbi Brown øyenskygge, som er ganske lik, en litt sånn mørk gull farge, som jeg synes er veldig, veldig fin. Den heter Ash. Altså ikke Ash, men Ash, som i aske på engelsk. Det bare hørtes ut som jeg sa Ash. Så hvis det skal bli for gærent med mørke ringer under øya, så har jeg tatt med en concealer. Det er 17 Heavy Duty Under Eye Concealer. Og for å blande ut den, så har jeg også tatt meg en beauty blender fra Lab... Forsvant lyset her. Lab 2. Og så kom lyset på igjen. Jeg tror Petter sitter inne på senga og koser seg med fjernkontrollen til lyset, for å si det sånn. Men den er sånn fin flat her, og den er veldig lett... Jeg trenger ikke sterkere lys, Petter, for det blir bare mer og mer gult. Men tusen takk. Og så skal jeg jo være borte, jeg skal være borte frem til mandag. Så selvfølgelig trenger jeg da 3 maskarer. Jeg trenger også en eyelash curler, så det jeg har tatt med. Men jeg har tatt med 3 maskarer. Jeg har tatt med Better Than Sex maskaren fra Too Faced. Det er en sånn maskare jeg hadde veldig lyst til å prøve lenge. Så prøvde jeg den, og så ble jeg ikke sånn veldig imponert. Men nå har den vært åpnet en stund, så han har tørket litt ut. Så jeg er veldig spent på om jeg da blir mer fornøyd med den. Så har jeg en Bambi Lashes mascara fra Makeup Mecca, og en Famous Mega Volume mascara fra Makeup Mecca. Den her selger de ikke lenger, men jeg elsker den, så nå tar jeg med meg den. Så har jeg jo tatt med meg noen koster. Som sagt, de vanlige kostene mine som jeg pleier å bruke hver gang jeg sminker meg, er hos Pia, så jeg har bare tatt med meg et lite lager av andre koster. Det gjør jo samme greia. Så har jeg tatt med Thank Me Later Eyeshadow Primer fra Elizabeth Mott. Den her også har jeg hatt med i utallige favorittvideoer, for den er jeg veldig glad i, så da tar vi med den. Så har jeg funnet frem en sånn lite serumgreie som jeg fant, som jeg har fått i en eller annen boks, som jeg tenkte at jeg skulle ta med og få brukt opp. En NYX Lip Primer. Den har jeg ikke testet enda, så den er jeg bare litt spent på hvordan den funket. Så har jeg tatt med 2 eyelinere. Dette er Lollipops Close Your Eyes Go Dancing eyeliner, som vi har fått i en glossbox. Jeg elsker den, jeg synes den er kjempebra. Det er favoritt eyelineren min når det gjelder svarte eyelinere. Og så har jeg også tatt med en Rimmel Scandal Eyes i sånn nude farge. En øyenbrynsgelé fra Pixi, som vi også har fått i en eller annen boks en eller annen gang. Når det gjelder leppeprodukter, så er jeg litt sånn som Pia, at man kan aldri ha for mange. Men så var jeg ikke helt sikker på hvilken farge jeg hadde lyst til å gå etter og sånn, så jeg har tatt med 2 liplinere. Det er en lipliner fra Maybelline, som er fra den Gigi Hadid-linen som de hadde, som er rød. Og så er det en Makeup Mecca, som er litt sånn mørk-rosa-aktig. Så har jeg også tatt med meg leppestiften fra Maybelline, den Gigi Hadid
tingen, det i fargen GG23, som en rødfarge som går veldig fint til den lip lineren. Så tok jeg med den. Jeg tok også med en Maybelline rød leppestift til, og en Max Factor rød leppestift. Her skal man være dekka, vet du. Så har jeg tatt med Maybelline Superstay Matte Ink leppeproduktet, og det i fargen Lover. En Rodial Suede Lips i fargen Big Apple, som alle går til den andre lip lineren, så det sånne type farger. Det en Lord & Barry Crayon Lipstick i Maxi Matte. Og til slutt, ikke sant? Incredible Pushing Every Day i fargen Pushlease, eller Pulease, ikke sant? Som også en slags sånn mørk rosa-aktig farge. Og det aller siste jeg skal legge opp i en Lip Protectant 8 Hour Cream fra Elizabeth Arden. Den her fant jeg inne plutselig at jeg hadde, så den Pia også fornøyd med den. Det her den kanskje uten parfyme? La meg sjekke. Nei, den med, den har samme lukta som den som i tuben til Pia. Men da skal jeg ta med den, for leppene mine skikkelig såre for tida. Så det var et stykk full sminkemappe, men da jeg dekka i hvert fall. Da jeg pakka og klar og skal begynne å redigere videoen. Jeg skal også laste opp videoen som skal ut på fredag, så vi slipper å tenke på det i morgen når vi på hotell og sånn. Og da har jeg en del som jeg skal linke under, så derfor må jeg gjøre det i dag også. Så derfor skal jeg si nå tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Jeg la ut om en på Instagram stories i dag, men når jeg gikk fra fysioterapeuten opp til Iselin, så hørte jeg på en ny, eller det ikke en ny podcast, men jeg begynte å høre på den for første gang. Det en skuespiller, han spilte faren til Scott i Teen Wolf, og han har spilt eks-forloveden til Kenzie i NCSLA, og jeg liker han utrolig godt. Han har startet en podcast som heter... Jeg tror han heter A Thousand Nose eller noe sånt, og det handler om at altså han snakker med folk, masse forskjellige typer folk. Jeg vet han har snakket med journalister, han har snakket med folk innen filmbransjen. Han har også en episode med Eric Christian Olsen som spiller Deeks i NCSLA. Og den episoden var den jeg hørte på i dag, og det var utrolig interessant å høre på, for det handler liksom om det å oppleve det å få nei da, og komme seg gjennom det og på en måte komme ut på andre siden. Og selv om de snakker om, altså på en måte så er det jo veldig fjern det de snakker om, fordi at de snakker jo om i en sammenheng med som skuespiller, produser, den type ting, og det gjelder jo ikke hvem som helst. Men det de snakker om kan settes inn i et perspektiv som gjelder egentlig hva som helst. Det kan gjelde hvilket som helst yrke, om det altså for eksempel hvis du prøver å slå igjen som komiker, skuespiller, hva det nå måtte være. Og det var faktisk utrolig interessant å høre på. Jeg kommer til å høre på flere av episodene. Den som Eric med på episode 26, så jeg har ikke begynt på begynnelsen. Men han heter Thousand Nose, tror jeg. Jeg ganske sikker. Så peilig av jeg. Men jeg hørte i hvert fall på den episoden i dag, og jeg gikk så langt veien, og det er jo glisa, for at begge to er ganske morsomme. Men nå er jo jeg veldig fan av Eric Christian Olsen. Jeg elsker den, jeg synes han helt fantastisk. Men han snakket litt grann om det at de har jobbet sammen. De snakket litt grann om ting Eric snakket litt grann om filmer han har spilt i som floppa. Og jeg har sett et par av de filmene, og jeg synes det var bra, men det snakket de faktisk også litt om, det å på en måte kanskje ikke høre så mye på hva kritikerne sier, og det å gå og se en film og gjøre opp sin egen mening, og det er jeg veldig enig i, for som regel så liker jeg filmer som får dårlig kritikk, men fordi at altså, folk har forskjellig smak. Så hvis jeg skal bare se filmer som en kritiker har på en måte rost, så betyr ikke det at den personen og jeg har
lik smak, så jeg pleier ikke å lese sånn en gang. Men hvis dere har lyst til å høre på en sånn type podcast, det kanskje litt mer sånn, jeg vil vel kanskje si at det kanskje litt mer i kategorien inspirasjon enn underholdning, sånn sett. Selv om jeg synes det var underholdende, men det fordi at det interesserer meg, så er det faktisk, så er det den verdt å sjekke ut. Han ligger på podcaster-appen. Jeg tror han ligger på sånn som Spotify og sånn, men det har jeg ikke sjekket, men jeg fant den i hvert fall på podcaster-appen. Så den er verdt å sjekke ut hvis man har lyst. Nå har jeg fått melding av Guro der hun spør meg om å avslutte. Vi skal kjøre og gå. Vi skal ikke kjøre og gå til tidlig i morgen, men det er greit å få avsluttet. Jeg er så støl. Jeg tror det er det som er ryggen min er ikke noe god i det hele tatt. Det er ikke stølhet, men det er bare at nå har jeg trenet 2 dager på rad, og det er det ikke helt vant til. Men han løsner opp, han har begynt å løsne opp litt, men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi.